Ja, god dag. Ja, begynner fisk å være det. Nei, faen, det er ikke en fisk å få her, da. Det er dårlig. Ja, det er helt jævlig. Jeg synes nå tenker jeg liksom bare på å fitte for tiden. Ja, det er vanskelig å... Det er vanskelig å få noe. Ja, jeg har fått napp her flere ganger. Sier du det? Men det sted jeg vet om borte her som er faktisk mye bedre. Yes. Du kunne... Å ja, jeg er helt enn på det jeg, vet du. Så det ble jeg med på. Hei, det er stopp! Å just, dette minner meg om det gode gamle ordtaket. Langt å gå, fitte å få. Kom hit! Nå skal jeg knulle dere. Nå slipper dere faen ikke unna, nå er vi så kolde at det er hjert. Og noe ligger og vet i bu, eller Allah, eller til Mekka. Men jeg vil ikke leve etter tibun, jeg vil dekka, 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 dekka. I dag, folkens, skal vi virkelig få det til å svinge her. Det er bare litt over en måned igjen til jul. Så vi har pyntet scenen med mus og greier. Og du, kongen, du er vel ikke så rent lite nysgjerrig på juleølen i år? Så ta en prøvesmak, du. Skal du gjøre det? Ja, vær så god. Ja, hvordan var juleølen? Det var godt, du. Det var god, ja. Det var helt fint, da. Kjempebra. Og det er bra, for det skal skje veldig mye stas her i dag. Vi skal ha jettelek. Hurra-jentene våre skal få prøve seg på litt hjernetrim. Og så får vi besøk av en sykepleier som skal røpe på centimeteren hvor lange tissene til Morten og meg er. Og det ene med det andre, det har vel faktisk ikke vært så mye høydepunkter i et program siden Tande P. Her er jeg som vært, folkens! Ja! Men aller først til noe som er uendelig trist. Jeg sitter her med en ganske fersk utgave av avisa Klassekampen. Under overskriften Fitte og hornmusikk bruker avisa nesten en helside på å ta avstand fra oss her i Manshow. Og alt vi står for. De har til og med en henvisning på forsiden, sånn at alle skal se hvor dyst vi i Manshow er. At jeg skulle få dette her av dere, Klassekampen. Det er både... fryktelig uventet, og det er veldig vondt. Det er jo for dere jeg lager dette programmet. Og så tar du på den måten og stikker en kniv i ryggen min. Vet du, dere har ødelagt hele Manshow. Jeg føler ikke noe glede lenger ved å sitte her og gjøgle. Faen! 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 Men Håvard, du kan ikke gi opp nå. Ja, men skjønner du ikke? Klassekampen har tatt rotta på oss. Det er slutt. Det er slutt for oss nå. Faen. Noen liker å be til Gud. Eller Allah, eller til Mekka. Men jeg vil ikke leve etter tibud. Jeg vil drekka, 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 drekka. Kom igjen nå, gutta. Åh, drekka, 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 drekka. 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 Åh, for en hjelp. Takk skal du ha. Fantastisk! Og dette her, det håper jeg at dere i Klassekampen fikk med dere. Vi heterofile menn, vi lar oss ikke knekke. Og dere kan anse oss som en betydelig maktfaktor i årene som kommer. Yes! Noen av dere har kanskje opplevd å dra en grovis for en kjæring, og ikke få respons. Da er det ikke nødvendigvis vitsen det er noe gærent med. Du har mest sannsynlig bare støtt på ei fra kvinnegruppe 8-ar. For... hvis du er ei hurra-jente, da kvirer du deg ikke for å humre av ei god historie som er litt sånn på kanten. Vår eminente reporter, Morten Ram, har vært ute på gata,
og servert vitser til jenter for å sjekke hvem som hurra-jente, og hvem som var med i Ottar. Og vet dere hvorfor man skal ansette lesber? Hvorfor det? Ja. For likestilling, eller for ikke diskriminere, kanskje? Nei, for de jobber for en slik og ingenting. Asj. Takk for praten. Vet du hva klitoris er på fransk? Nei. Ikke ærlig, men i går hadde jeg på tunga. Vet du hva du kaller en blondine med to hjerneceller? Gravid. Og vet du hvorfor Gud oppfant brennevinet? Nei, beklager. Det var fordi også stygge jenter kunne få seg litt kjepp, vet du. Ja vel. Livet som fitte er ikke enkelt. Plenen skal være nyklippt, det er bestandig vått, gjestene er stive og naboene er et rassøl. Hva sier du til den? Ja, det er riktig. Kvinnens viktigste organ, det er nesen. Ok, nesen. Hvordan skulle du ellers puste når de har munnen full av kjepp? Det er kanskje programmet det her, egentlig. Det er håndgang. Vet du hvorfor menn låner bort jakka til jenter som fryser? For å være høflig? Nei, det er så kjipt å bli sugd av en som hakker tenner. Vet du hvor mange rødstrømper som skal til for å skru inn en lyspære? Nei, det vet jeg ikke. Det er to. En som skrur i lysføra, og en som suger meg. Ja vel. Takk for praten. Takk for lykke til. Nå skal vi dra i gang en helt ny spalte her i Mansion. Vi vil gjøre som andre kulturprogram gjør, og anmelde filmer. Så i det siste har vi sett en del film med et kritisk øye, så her får du et lite hint om hva du bør få med deg, og hva du enkelt kan styre unna. Vi snakker om VM i fotball. Uten kjæringer. I lange, flate baller møter du en kompisgjeng fra Fredrikstad som drar til fotball-VM. Filmen lover komikk, og komikk blir det til gangs. I drøye halvannen time promper, banner og drekker Fredrikstad-gutta over en lav sko til Manshows elleville begeistring. Det eneste lille minuset med denne humørbomba er at den er minst to timer for kort. Terningkast 5. Det storslagende amerikanske eposet Brokeback Mountain handler om to cowboyer som blir homo. Terningkast 1. Den amerikanske filmen Million Dollar Baby er en to timer lang tidtrøyte om en pen jente som på død og liv vil bli bokser. Denne idiotiske tematikken reddes ikke engang av Clint Eastwood i rollen som treneren hennes. Men etter nesten to timer med ufrivillig slåsskomikk og grining kommer det faktisk et sluttpoeng. Den kvinnelige bokseren får seg en på trynet og dør, og filmen fungerer dermed som en nyttig lærepenge for andre kvinner med fikse ideer. Terningkast 4. I den norske filmen Skogtur er den grøvste av jobben lagt i manusarbeidet. Om manuset er godt, blir det ytterligere hevet av fremragende skuespillere. Her smeller replikker som... Og ja, jeg er helt enig på det, jeg vet du. Så det ble jeg med på. Og dessuten den overbevisende kommentaren... Og just dette minner meg om det gode gamle ordtaket. Langt å gå, fitte å få. Dette er ikke bare film, det grenser til kunst. Terningkast 5. Nå er vi så kåta at jeg... Ja, er du klar for en liten gjettelek, kongen? En liten gjettelek? En liten gjettelek, ja. Å, ja, helt enn på det. Du har det? Det er veldig bra, og det kan jeg levende forestille meg. Og dette her dreier seg om en lek hvor du ikke trenger å ha ubegrenset IQ. Ok. Så det tror jeg skal passe deg bra. Vi skal nemlig spille katolikk eller bakstikk! Reglene er veldig enkle. Du kommer til å få opp forskjellige bildeutsnitt på skjermen, og du skal ut fra det du ser avgjøre om det er bildet av en katolikk eller et bakstikk. Okay. Har du skjønt reglene? Ja. Er du klar? Ja. Da ser vi på første bilde. Ja, katolikk eller bakstikk? Er det bakstikk? Du tror det er bakstikk, skal vi se. Nei, det var katolikk. Det var jo selveste sjefskatolikken. Ja. Ja, men vi tar en ny oppgave. Hva tror du om dette her da? Det er bakstikk. Du tror det er bakstikk, vi får se. Ja! Et
så realt bakstikk, det kjenner du igjen, kongen. Det som å se meg og kjæringa, det vet du. Fantastisk. Vi tar et nytt bilde. Ja, hva tror du? Kan det være bakstikk igjen da? Du tipper bakstikk hver gang, kongen. Men ordentlig, vi ser. Nei, det var katolikk. Det var rett og slett en kåt nonne. Og kåte nonner, det kryr jeg av, i hvert fall på internett. Siste oppgave kommer nå. Ja, hva tror du? Det her ser virkelig ut som en katolikk, altså. Det er katolikk. Det er katolikk. Ja. Skal vi se. Nei, men det var en luring! Det var både påse og sekk. En katolikk som får bakstikk. Perfekt. To riktige. Vi takker for deltakelsen og konkluderer med at det faktisk ikke er så lett å se forskjell på katolikk og bakstikk. Og når det er sagt... Hva er det som skjer her nå? Hei! Rolig, stopp, programmet! Det er homsealarm! Det er tydeligvis en sound som vi ikke har noe her å gjøre. Skal vi se, får vi lokalisert den? Der er den! Der er den, da må vi få den ut! Kom igjen! Få den ut! Pappa til en jentunge, det en enkel sak, helt til jentungen kommer i 8-9-årsalderen. Da det ikke nok med Barbie og dokkehus lenger, så da blir de ut av huset. Og det greit, det. Under visse forutsetninger. Hva slags rekke det da? Det et tipsystem som jeg fant på nettet. 15 lapper, så jeg garantert å vinne. Har du kjøpt sånn nettsystem? Ja. Du helt idiot? 15 lapper? Det system 2, altså det et videreutviklet program. Det det nye systemet. Hva har jeg sagt om SikkerU? Det bare idioter som opererer med SikkerU, har jeg sagt. Se på systemet da, så B, B, H, og så kommer U inn der. Jeg blir ikke forbannet at du lar deg lure. Neimen, prinsessa Drammen jo. Hvor har du tenkt da? Leke. Og så den outfiten der da, det kjempefin. Leke, ja. I miniskjørt. Du vet hvem andre som leker i miniskjørt? Hvem er det som leker i miniskjørt da? Horene. Horene, ja. Er du hore du også? Er du ludder? Er du laus? Er du kvadraturkjafs? Har du tenkt å søke jobb på Skipagura camping, eller? Da var jeg faktisk i fjor sommer på... For det er hva som skjer med horene. Det skal jeg fortelle deg. Det som skjer med horene, det at de må gå med nettingstrømpel hele livet. Bli med slemme mennere hjem. Og til slutt, så får de AIDS. Og da råtner de opp fra innsida. Men det skal ikke skje med prinsessa fra Drammen. Nei. Altså? Så dere har lyst til å leke med datteren min? Dere to, jeg tror jeg vil ha en prat med dere. Kan komme hit. Du kan bare vente her. Jeg skal ikke ha noen leiking innen noen buskass. Ikke noen rolting bak hushjørner. Ikke noen tukling med glidelåser. Jeg vet så utrolig godt hva som gjemmer seg inne i de skittende hjernene deres. Har dere forstått? Det bra, det. Ok, da kan vi leke. Det bare å leke. Kom igjen. Nå det duka for bikkjeslagsmål her i Mansion. Jentene våre har brukt helgen til å ligge i hardtrening foran det offisielle Glamour-NM i Sudoku! Yes, jenter, dere skjerpa i nøtta nå? Det veldig bra. Nå skal dere nemlig få vise resultatet av intens hardtrening på sudokuens elekunst. Dere har tatt med dere hvert deres sudokubrett, og dere har ett minutt på dere på å løse så mye som mulig av brettet.
Vinneren av Sudokun får sminkesaker og et årskort på sats, så da kan dere forberede dere til neste sesongs matchshow. Ok? Kjempebra. Og taperen? Taperen får et årsabonnement på Klassekampen. Så her gjelder det å ha fokus. Er dere klare, jenter? Da kjører vi. Vær så god, kom igjen! Begynn! Begynn å jobbe! Yes. Kjør. Ja. Dette her blir spennende, og mens jentene vrir hjernen sin, tenkte jeg at vi kunne se på et utdrag av den nye og veldig triste musikkvideoen til Christian Valen. Are you slipping away? This is hard for me to say. Barely holding on, so scared of the unknown. Ja, det var en veldig trist musikkvideo. Og der er tida ute. Legg fra dere penn og papir. Og så glemte jeg jo det, Kine, at du hadde bedt om å slippe fordi du har mensen. Ja. Da, nei, gutta, det vet vi at mensen og sudoku, det er som hund og katt. Så det er innvilget. Det er ok. Men da skal vi se på hva dere andre har fått til. Først du, Aina. Skal vi se. Ja, der har du skrevet et totall. Men du ser at det er allerede et totall på den raden. Så ser du tretall, men der også er det en tre. Men totall, det er ikke så verst det. Veldig bra jobba. Og så er det deg, Linn. Skal vi se. Ja, du har bare du har bare tegnet en gris, du. Men det var en veldig fin gris. Så det er, alt håp er ikke ute. Kjempebra jobba, vær så god. Og du... Ja, du har lekt med sånne mikado-pinner, du. Ja. Ja, det er jo lett å gå i surr, vet du, med sudoku, mikado og sånn. Men... vant du mikadoen? Ja, det er kjempebra. Det er kjempebra. En stor applaus til jentene! Veldig bra jobba. Men da kan jeg ikke skjønne annet enn at vinneren av Glamour NM i Sudoku 2006 er Aina! Kom fram, Aina! Fantastisk! Åh, klem, klem, klem. Ah, det var godklemmen sin, det. Og Aina, her kommer premien din. Oh, det er et tip-top gigaboks med sminkesaker. Og det må du passe godt på, for det var den siste de hadde igjen i butikken. Og vi snappet den rett foran nesa på Magne Hoseth. Så den må du huske å ta vare på. Stor applaus! Kjempebra. Jeg håper at noen av dere er spente på neste innslag. Om noen små minutter blir det nemlig offentlig kjent hvem som har lengst tiss av Morten Ramm og meg. Og det skal også bli kjent nøyaktig på centimeteren hvor lange de er. Det er med andre ord klart for den andre og siste delen av vår svært høytidelige manneduell her i Manshow. Her er Håvard vs. Morten! Jeg og min venn Morten Ramm har altså vært hos autorisert medisinsk personell for å foreta en måling av penis. Forrige uke så kunne dere se at det var vanskeligere å få til en forventa og rett og slett få gjennomført målinga. Nå kommer altså avgjørelsen. Gleder du deg, Morten? Nei, jeg kan ikke si det sånn. Tenk utsettet så alt for lenge nå, så kan du se på innslaget. Ja, skal jeg være helt ærlig, så ser jeg mange grunner til både utsette og kanslere hele jævla innslaget. Men jeg er helt enig, vi kan ikke stå her og fjolle oss til som to kjæringer. Mine herrer, god fornøyelse! Hei, jeg heter Håvard Lille. Jeg har en time for å få foretatt en vitenskapelig måling av penis-erigert tilstand. Ryggen inntil skrivebordet. Sånn, ja. Men nå er det jo på vei ned igjen, du. Du får holde ut litt til. Jeg får ikke til, jeg. Det er helt sjokkig, altså. Det er virkelig helt. Jeg må ta en runde til. Du vil ha en ny runde? Ja, jeg vet det. Det var jo ikke... Den datt jo... Hallo, hallo. Vi får prøve igjen. Håvard? Ja? Kan
jeg komme inn? Hei. Hei. Skal du prøve en av de her, så vi ser om det blir noe resultat i dag? Og en Viagra? En Viagra. Åh, herregud, ja. Det får vi gjøre. Morten? Ja? Kan jeg komme inn? Ja, ja. Skal du prøve en av disse? Hva er det bra? En liten Viagra. Ja, ja. Gjerne det. Hva nå begynner? Det kommer da, altså. Jeg tror ikke dette så bra. Jeg tror vi får bare prøve. Det holder. Da er du klar. Ja, men du ser jo at dette her er jo... Du ser jo at dette ikke er det som gjelder. Det der er jo større, liksom. Eller, det, den er jo ikke erigert. Hallo, Jenna. Klar? Da er du klar? Tror du det? Så klar som du kan få blitt. Helt inn på det, jeg vet. Ja, det vi får bare kjøre dette her. Jeg kan ikke... Ja, ok. Er du klar? Ja. Holder du? Ja. Du må prøve å holde så godt du kan. Ja, ja, ja. Det hjelper meg litt ved Agra. Ja, jeg kan si det sånn. Føles det? Det føles som det hjelper. Det var... krøtt, det. Da er du ferdig hos meg. Da sier vi at det var greit. Det var det vi fikk til. Sier vi at det er greit. Ja, takk så da. Ha det godt. Ok, ha det bra. Fikk du det? Den er god. Da er du klar. Jeg følte at du ikke fikk helt fort på... Jeg fikk med meg absolutt alt. Jeg tror du må legge på 0,5 der. 0,3. Ja, ja. Må jeg klepe meg ned, folkens? Fysisk dårlig. Det er sjelden jeg blir noe sånt ting, men... Ja, sånn gikk det. Hva er det du står og gliser av, Morten? Var du sent på forskudd, eller? Nei, er du gæren? Nei? Det er jeg ikke. Uansett, til å gi oss dommen, ta vel imot sykepleier Anita. Kan du komme ut, Anita? Ja, velkommen hit. Det jeg tror rett og slett du bare får ta og... Ja, ja, bare rive opp konflikten, det er greit. Bare rive opp konflikten. Morten! Lengde! 19 ganger 13! Nei! Nei, jeg er jo ikke der! Håvard! Lengde! 12! Brygge! Ikke bli deppa, kompis. Vi ses om en uke. Og om ventetiden blir for lang, så har kongen fortalt meg at det er bare én ting som hjelper mot tungsinn, og det er å... I lange flate baller møter du en kompisgjeng fra Fredrikstad som drar til fotball-VM. Filmen lover komikk, og komikk blir det til gangs. I drøye halvannen time promper, banner og drekker Fredrikstad-gutta over en lav sko til Manshows elleville begeistring. Det eneste lille minuset med denne humørbomba er at den er minst 2 timer for kort. Terningkast 5. Det storslagende amerikanske eposet Brokeback Mountain handler om 2 cowboyer som blir homo. Terningkast 1.
Den amerikanske filmen Million Dollar Baby en 2 timer lang tidtrøyte om en pen jente som på død og liv vil bli bokser. Denne idiotiske tematikken reddes ikke engang av Clint Eastwood i rollen som treneren hennes. Men etter nesten 2 timer med ufrivillig slåsskomikk og grining kommer det faktisk et sluttpoeng. Den kvinnelige bokseren får seg en på trynet og dør, og filmen fungerer dermed som en nyttig lærepenge for andre kvinner med fikse ideer. Terningkast 4. I den norske filmen Skogtur er den grøvste av jobben lagt i manusarbeidet. Om manuset er godt, blir det ytterligere hevet av fremragende skuespillere. Her smeller replikker som... Og ja, jeg er helt enn på det, jeg vet du. Så det ble jeg med på. Og dessuten den overbevisende kommentaren... Og just dette minner meg om det gode gamle ordtaket. Langt å gå, fitte å få. Dette er ikke bare film, det grenser til kunst. Terningkast 5. Nå er vi så kåta at jeg... Ja, er du klar for en liten gjettelek, kongen? En liten gjettelek? En liten gjettelek, ja. Å, ja, helt enn på det. Du har det? Det er veldig bra, og det kan jeg levende forestille meg. Og dette her dreier seg om en lek hvor du ikke trenger å ha ubegrenset IQ. Ok. Så det tror jeg skal passe deg bra. Vi skal nemlig spille katolikk eller bakstikk! Reglene er veldig enkle. Du kommer til å få opp forskjellige bildeutsnitt på skjermen, og du skal ut fra det du ser avgjøre om det er bildet av en katolikk eller et bakstikk. Okay. Har du skjønt reglene? Ja. Er du klar? Ja. Da ser vi på første bilde. Ja, katolikk eller bakstikk? Er det bakstikk? Du tror det er bakstikk, skal vi se. Nei, det var katolikk. Det var jo servicesjefskatolikken. Ja. Ja, men vi tar en ny oppgave. Hva tror du om dette her da? Det er bakstikk. Du tror det er bakstikk. Vi får se. Ja! Et så realt bakstikk, det kjenner du igjen, kongen. Det er som å se meg og kjæringa, det vet du. Fantastisk. Vi tar et nytt bilde. Ja, hva tror du? Kan det være bakstikk igjen da? Du tipper bakstikk hver gang, kongen. Men ålreit, vi ser. Nei, det var katolikk. Det var rett og slett en kåt nonne. Og kåte nonner, det kryr jeg av, i hvert fall på internett. Siste oppgave kommer nå. Ja, hva tror du? Det her ser virkelig ut som en katolikk, altså. Det er katolikk. Det er katolikk. Ja. Skal vi se. Nei, men det var en luring! Det var både påse og sekk. En katolikk som får bakstikk. Perfekt. To riktige. Vi takker for deltakelsen og konkluderer med at det faktisk ikke er så lett å se forskjell på katolikk og bakstikk. Og når det er sagt... Hva som skjer her nå? Nei, rolig, stopp programmet! Det er homsealarm! Det er tydeligvis en sann... Å be til Gud, eller Allah, eller til Mekka. Men jeg vil ikke leve etter 10 bud. Jeg vil drekka. Kom igjen nå, gutta! Drekka. Drekka. Fantastisk! Og dette her, det håper jeg at dere i klassekampen fikk med dere. Vi heterofile menn, vi lar oss ikke knekke. Og dere kan anse oss som en betydelig maktfaktor i årene som kommer. Yes! Noen av dere har kanskje opplevd å dra en grovis for en kjæring, og ikke få respons. Da er det ikke nødvendigvis vitsen det er noe gærent med. Du har mest sannsynlig bare støtt på ei fra kvinnegruppe 8-ar. For... Hvis du er ei hurra-jente, da kvirer du deg ikke for å humre av ei god historie som er litt sånn på kanten. Vår eminente reporter Morten Ram har vært ute på gata og servert vitser til jenter for å sjekke hvem som er hurra-jente og hvem som er med i Ottar. Og vet dere hvorfor man skal ansette lesber? Hvorfor det? Ja. For likestilling, eller for ikke diskriminere, kanskje? Nei, fordi de jobber jo for en slik og ingenting. Æsj. Takk for praten. Vet du hva klitoris er på fransk? Nei.
Ikke ærlig, men I går hadde jeg på tunga. Vet du hva du kaller en blondine med to hjerneceller? Nei, jeg vet ikke. Gravid? Jeg vet. Og vet du hvorfor Gud oppfant brennevinet? Nei, beklager. Det var fordi også stygge jenter kunne få seg litt kjepp, vet du. Ja vel. Livet som fitte ikke enkelt. Plenen skal være nyklippt, det bestandig vått, gjestene stive og naboene et rassøl. Hva sier du til dem? Ja, det riktig. Kvinnens viktigste organ, det nesen. Ok, nesen. Hvordan skulle du ellers puste når de har munnen full av kjepp? Det går så programmet det her, egentlig. Det håndgang. Vet du hvorfor menn låner bort jakka til jenter som fryser? For å være høflig. Nei, det så kjipt å bli sugd av en som hakker tenner. Vet du hvor mange rødstrømper som skal til for å skru inn en lyspære? Nei, det vet jeg ikke. Det to. En som skruer i lyspæra, og en som suger meg. Ja vel. Takk for praten. Takk for lenge. Nå skal vi dra I gang en helt ny spalte her I Manshow. Vi vil gjøre som andre kulturprogram gjør, og anmelde filmer. Så I det siste har vi sett en del film med et kritisk øye, så her får du et lite hint om hva du bør få med deg, og hva du enkelt kan styre unna. Vi snakker om VM I fotball. Uten kjæringer. Noe som vi ikke har noe her å gjøre, skal vi se, får vi lokalisert den? Får vi lokalisert den? Der den! Der den, da må vi få den ut! Kom igjen! Få den ut! Pappa til en jentunge, det en enkel sak, helt til jentungen kommer I 8-9 års alderen. Da ikke nok med Barbie og dokkehus lenger, så da blir de ut av huset. Og det greit, det. Under visse forutsetninger. Hva slags rekker det da? Det et tipsystem som jeg fant på nettet. 15 lapper, så jeg garantert å vinne. Har du kjøpt sånn nettsystem? Du helt idiot? 15 lapper? Det system 2, altså det et videreutviklet program. Det det nye systemet. Nå har jeg sagt om SikkerU. Det bare idioter som opererer med SikkerU, altså. Jeg må se på systemet, altså. B, B, H, og så kommer U inn der. Jeg blir ikke forbannet at du lar deg lure. Nei, men... Prinsessa Drammen, jo. Hvor har du tenkt, da? Leke. Og så den outfiten der, da. Det kjempefin. Leke, ja. I miniskjørt. Du vet hvem andre som... Leker I miniskjørt? Hvem andre som leker I miniskjørt da? Horene. Horene, ja. Du hore du også? Du ludder? Du laus? Du kvadraturkjafs? Har du tenkt å søke jobb på Skipagura camping, eller? Det var jeg faktisk I fjor sommer på hva jeg sa. For det hva som skjer med horene? Det skal jeg fortelle deg. Det som skjer med horene, det at de må gå med nettingstrømper hele livet. Bli med slemme menn igjen. Og til slutt, så får de AIDS. Og da rotter de opp fra innsida. Men det skal ikke skje med prinsessen fra Drammen. Nei. Altså? Så dere har lyst til å leke med datteren min? Dere to, jeg tror jeg vil ha en prat med dere. Kan komme hit. Du kan bare vente her. Jeg skal ikke ha noen leiking innen noen buskass. Ikke noen roting bak hushjørner. Ikke noen tukling med glidelåser. De jeg vet så utrolig godt hva som gjemmer seg inne I de skittende hjernen deres. Har du forstått? Det bra, det. Ja, da kan vi leke. Det bare å leke. Kom igjen.
får bikkjeslagsmål her i Mansion. Jentene våre har brukt helga til å ligge i hardtrening foran det offisielle glamour-NM i Sudoku! Yes, jenter, er dere skjerpet i nøtta nå? Det er veldig bra. Nå skal dere nemlig få vise resultatet av intens hardtrening på sudokuens elekunst. Dere har tatt med dere hvert deres sudoku-brett, og dere har ett minutt på dere på å løse så mye som mulig av brettet. Vinneren av sudokuen får sminkesaker og et årskort på sats, så da kan dere forberede dere til neste sesongs matchshow. Ok? Kjempebra. Og taperen? Taperen får et årsabonnement på Klassekampen. Så her gjelder det å ha fokus. Er dere klare, jenter? Da kjører vi. Vær så god, kom igjen! Begynn! Begynn å jobbe! Yes. Kjør. Ja. Dette her blir spennende, og mens jentene vrir hjernen sin, tenkte jeg at vi kunne se på et utdrag av den nye og veldig triste musikkvideoen til Christian Valen. Are you slipping away? This is hard for me to say. Barely holding on, so scared of the unknown. Ja, det var en veldig trist musikkvideo. Og der er tida ute. Legg fra dere penn og papir. Og så glemte jeg det, Kine, at du hadde bedt om å slippe fordi du har mensen. Ja. Da, nei, gutta, det vet vi at mensen og sudoku, det er som hund og katt. Så det er innvilga. Det er ok. Men da skal vi se på hva dere andre har fått til. Først du, Aina. Skal vi se. Ja, der har du skrevet et totall. Men du ser at det er allerede totall på den raden. Så ser du tretall, men der også er det en tre. Men totall, det er ikke så verst det. Veldig bra jobba. Og så er det deg, Linn. Skal vi se. Ja, du har bare hoppet. Du har bare tegnet en gris, du. Men det var en veldig fin gris. Så det er, alt håp er ikke ute. Kjempebra jobba, vær så god. Og du... Ja, du har lekt med sånne mikado-pinner, du. Ja. Ja, det er jo lett å gå i surr, vet du, med sudoku, mikado og sånn. Men... vant du mikadoen? Ja, det er kjempebra. Det er kjempebra. En stor applaus til jentene! Veldig bra jobba! Men da kan jeg ikke skjønne annet enn at vinneren av Glamour-NM i Sudoku 2006 er Aina! Kom fram, Aina! Fantastisk! Åh, klem, klem, klem. Ah, det var godklemmen sin, det. Og Aina, her kommer premien din. Åh, det er et tipptopp, en tipptopp gigaboks med sminkesaker. Og det må du passe godt på. For det var den siste de hadde igjen i butikken. Og vi snappet han rett foran nesa på Magne Hoseth. Så den må du huske å ta vare på. Stor applaus! Kjempebra. Jeg håper at noen av dere er spente på neste innslag. Om noen små minutter blir det nemlig offentlig kjent hvem som har lengst tiss av Morten Ramm og meg. Ja, god dag. Nå begynner fisk her, eller? Nei, faen, det er ikke en fisk å få her, da. Det er dårlig. Ja, det er helt jævlig. Jeg synes jo tenker jeg liksom bare på å hitte for tiden. Ja, det er ikke vanskelig å sminke. Er det vanskelig å få noe? Ja, det har jeg fått napp her flere ganger. Sier du det? Men det sted jeg vet om borte her som er faktisk mye bedre. Yes. Vi kunne... Og ja, jeg er helt enig på det jeg, vet du. Så det ble jeg med på. Hei, da, stopp! Og just, dette minner meg om det gode gamle ordtaket. Langt å gå, fitte å få. Kom hit! Nå skal jeg knulle dere. Nå slipper dere faen ikke unna. Nå er vi så kåte at det gjør. Og noe ligger og vet i Gud. Eller Allah, eller til Mekka. Men jeg vil ikke leve etter ti bud. Jeg vil drekka, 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 drekka.
i dag, folkens, skal vi virkelig få det til å svinge her. Det bare litt over en måned igjen til jul. Så vi har pyntet scenen med mus og greier. Og du, kongen, du vel ikke så rent lite nysgjerrig på juleølen i år? Så ta en prøvesmak, du. Skal gjøre det? Ja, vær så god. Ja, hvordan var juleølen? Det var godt, du. Det var god, ja. Det var helt fint opp. Kjempebra. Og det bra, for det skal skje veldig mye stas her i dag. Vi skal ha jettelek. Hurra-jentene våre skal få prøve seg på litt hjernetrim. Og så får vi besøk av en sykepleier som skal røpe på centimeteren. Hvor lange tissene til Morten og meg er. Og det ene med det andre, det har vel faktisk ikke vært så mye høydepunkter i et program siden Tande P. Her er som verst, folkens! Ja! Men aller først til noe som uendelig trist. Jeg sitter her med en ganske fersk utgave av avisa Klassekampen. Under overskriften Fitte og hornmusikk bruker avisa nesten en hel side på å ta avstand fra oss her i Manshow. Og alt vi står for. De har til og med en henvisning på forsida, sånn at alle skal se hvor dust vi i Manshow er. At jeg skulle få dette her av dere, Klassekampen. Det både fryktelig uventet og det er veldig vondt. Det jo for dere jeg lager dette programmet. Og så tar du på den måten og stikker en kniv i ryggen min. Vet du, dere har ødelagt hele Manshow. Jeg føler ikke noe glede lenger ved å sitte her og jøgle. Faen! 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 Men Håvard, du kan ikke gi opp nå. Ja, men skjønner du ikke? Klassekampen har tatt rotta på oss. Det er slutt. Det er slutt for oss nå. Faen. Noen liker å...